Jeg ønsker riktig god helg og forteller noen gode vitser. Hørt på skolen. Hva kalles den linjen som går midt på globusen, ekvator? Riktig. Og hva kalles det som går fra pol til pol? Alkoholikere. Vet du hvorfor alle svenske vitsene er så korte? Nei, for at svenskene også skal forstå det. Gjesten fikk avvist rom i øverste etasje på hotell Plaza i hovedstaden og sa, unnskyld, men dere har ikke et rom litt nærmere Oslo. Det er kommet en ny bok i handelen. Den heter Veien til førerkortet, trinn for trinn av Eli Hagen. Det er bedre å sette pengene i viske til 40% enn i banken til 3%. Har du hørt om elektrikeren fra Strømstad? Pessimisten. Verre enn det er nå, kan det ikke bli. Optimisten. Å jo da. Du har så langt hår. Det skulle vært klippt for lenge siden. Men mamma, det ble klippt for lenge siden. Hvorfor setter blondiner og sier bakerst i kinosalen? Den som er sikkert er best. Læreren Per, du forstår vel at det går utover meg når du sitter igjen? Ja, jeg trøster meg med det.